Hei, vi er fotolab.no, tidligere Stjørdal Foto. Vi ønsker å være tydelige på at vi ikke bare er en lokal fotobutikk, men vi er hele Norges fotobutikk. Fotolab.no kundeservice. Du snakker med Charlotte. Det har vi selvfølgelig på lager, ja, så det skal vi få sendt av året i dag. Hei sånn. Har du bestilt en ordre i Pross, så er det sikkert jeg som har pakket den. Det er jeg som er fotolab.no sin pakkerobot. Vårt mål er jo aktiv ordre innen en time. Mitt navn er Thor, fotonerd, sitter for det meste på nettsida til fotolab.no, lager produkttekstene, passer på at alt ser bra ut. Her kan jeg hjelpe deg med foto, video, lyd, lys. Etter snart 30 år i fotobransjen så har man jo forstått at for å drive en suksessfull nettbutikk så handler alt om godt lager og logistikk. Så mitt ansvar er jo da å være oppdatert på produktnyheter og ha varer på lager. Ja, vi tar innbytte. Gjerne send det til oss, så tar vi en vurdering. Fotolab.no er hele Norges fotobutikk.